Jeg er Vennesla Cribs. Jeg er Easy. Og jeg skal vise dere Vennesla videregående skole. Come on in! Yo! Dette er stedet på Vennesla der alle de kule kidsa henger før de skal inn i timen. Her er noe for enhver anledning. Nikorett, kim på røyk, tannbørste, må puste tennene. Viktig. Yo, nå skal jeg vise dere biblioteket her på Vennesla videregående skole. Let's go. Yo, norsk multikultur på sitt beste. Walla, en veldig grei bukse. Jeg er tom. Yo, som dere ser, så har vi et godt utvalg av skole til. Men nå skal jeg vise dere mine to beste venner. Jeg var på fisk. Det her er kantina på Vennesla videregående skole. Og her får man mye god mat og ja, mye fett. La oss gå ut. Yo! Yo! Jeg er Easy, og dette var min skole. Peace out! Hva du tror?